Du vil ikke ha det kortet der? Er det meg, eller? Nei. Det kan få ta meg. Skal vi ta det blant? Er det et sølvkort når det er sølv? Så bra skjer lavet, sånn sølv og sånn gul. Ja. Det må være dårligste ratingen jeg har hatt. Han kan ikke forsvare seg, da. Det er Markus mener. Fordi jeg er ny midten på firkant, eller? 34 pens! Det er jo, jo Markus-saker, det. Åh, oh, oh, fy faen! Er det der din vanlige hårfarge? Nei. Jo, det er det, men... Ulla. Hvis det er meg, da skal jeg lage et helvete. Shooting 43. Da har det vært en jævlig reise på pace. Jeg var ganske rask, ja. Det var bommet kraftig, da. Shooting 43. Jeg ser hvem det er med en gang. Du er Ole Enersen. Du er ikke deg selv. Nei. Hvis det er meg, går jeg. Det er ikke deg, og det går ikke an at det er meg. Men er det en angrepsspiller? Ikke noe sånn Sondre, for eksempel. Sondre, kanskje? Men, ganske finne... fysisk bra, eller? Ja. Vi må finne ut om er det en angrepsspiller? Midtbanespiller? Nei, jeg vet hvem det er. Forsvaret. Jeg vet hvem det er. Det, det er Flekka. Flekka er ikke på ultimate team. Nei, fy faen. Han er ikke den, da. Terki, heller ikke? Terkelsen heller ikke. Du har fått noe av det, ja. Ja, han har klaget veldig mye på det. Jeg tipper det er Ole Andersen. Skal vi bare gå for Ole? Kan det være Bent, da? Sondre, kanskje? Det kan ikke være en angrepsspiller. Det må være en... Det er forsvaret klingt her. Det er ikke... Det kan ikke være Gustav. For han vil ha et høyere physical. Kanskje en back? Ja, det er det, vet du. Det er en back. Kanskje det må være en back. Haldor, da? Louis? Haldor? Nei, Haldor, det kan eller ikke. Eller Vils? Grøger da, i hvert fall ikke. Har vi vært inne på noen... Så... Du har jo snakket alle spillerne vi har, omtrent. Nei, det har vi ikke. Ja, du får... Du er eldst, du får bestemme. Hva tror du? Logi. Tror du Logi? Ja. Logi. Han har meldt Logi. Vi har meldt... Vi melder Logi. Da melder jeg Haldor. Grøger da, i hvert fall ikke. Ja. Hvorfor? Vi sa ikke han engang. Det går ikke an. Hvis han har høyere pace... Åja, ok, ok. Det er meg. Ja. Det tror jeg han. Det er kokk. Det er Ole Andersen. Jeg kan ikke spille fire forskjellige posisjoner. Dere er bronsje, eller? Det er en, to, tre. Det er bronsje, ja. Fire posisjoner, da. Fire. Ja, da er det Ole. Ja. Det må være Ole. Det må være Ole Andersen. Ja, halvbror, da. Han er den spilleren som kanskje kan spille flest posisjoner også, så det burde jo egentlig være litt... Men det er jo helt off. Langt for deg. Det er 48, liksom. 77 pace. Litt... Litt mye, ja. Litt mye, eller? Du som har satt opp de ratingene her, Kjellin. Han var veldig... Hallo er jo dyp av def, liksom. Shooting 53. Det der var litt all-around. Det var... Er det han med Baines, eller på Everton? Han var 70 alt, eller noe sånt. Kan det være Herman Stengel? Shooting, passing... Eller, jeg tror det er Gustav, eller noe sånt. Physical 70. Det er sølvkort. Kan spille to posisjoner. Skikkelig kjedelig kort. Det blir ikke tørre enn det, altså. Hæ? Du vil ikke ha det kortet der? Er det meg, eller? Nå er det meg! Ulla, da! Ja, det er to posisjoner, da. Det kan få ta meg. Skal vi ta Ulla? Vi tar Ulla. Vi tar Ulla. Det er Ulla Andersen. Ja. Ikke mange masser så langt. Allrounder. Ja, vi har bommet mye nå. Oi. Defending 30, ja. Han kan ikke forsvare seg, da. Det er Markus mener. Nei. Jo, det er... Bra pace. Hva var Thomas hadde? Jeg sier meg selv, da. Du sier deg selv? Ja. Ok. Da sier vi Elias. Jeg sier Markus, jeg. Hæ? 58 shooting, 79 pace. 30 defending. Det er makka. Sier... Nei, men Elias, du har ikke tre posisjoner. Du kan spille kant og... Tre posisjoner, ja. Men hvis det der er meg, hva er det fordi jeg er mye i midten på firkant? Eller? Nei, kanskje det er Markus, da. Ja, greit. Ta meg, da. Yes, ta det. Det der, vet du hva? Det der er fire år, da. Men den shootinga der må opp. Ja, den... Hvis du har sett børsa hans, så... Den må opp. Det er altså et kjedelig kort. Skikkelig kjedelig godt. Det må være en forsvars... Young lad, da. Det må være forsvars... Nei, det er dribbling. Dansord? Crash, da. Crash? Kanskje. Som sier crash, da? Ja, crash. Ding, ding, ding! Ingen har ikke skjegg. Babyface, da. Skikkelig glatt, da. 34! Oi. Det er Gustav. Det må jo være Gustav, men han gjør jo ikke så dreig. Nei, det er... Det går ikke an. 34 pace! Det er jo Mertesaker, det. Det er jo Mertesaker pace. Men det er Gustav. Ja, Gustav. Physical 82. Eller?
Eller? Mann er ikke det vært. Ja, Ari da. Det er Ulan Andersen. Det har vært litt mye gymme, ja. Men det er, for det er sølvkort, og det er ganske veldig sølv også. Det er nesten sånn, her er det snart gull. 34 pace, det må man nesten henge opp og... Ja, Gustav. Passen, altså. Gustav. Ja, det er jo Gustav altså ikke. Yes. 68. Men den sølvfageren der var jo litt annerledes enn de andre. Det der var jo på kant i platinen. Pacen er jo helt feil da. Så det er sånne gullelementer i bakgrunnen, ser du? Rare, ja. Rare. Men hva kan være rare her da? All rounds. Det må være... Ja, det er meg da. Hva er det Gregory Pace? 73 eller noe sånt? Ja, ja, det der er meg. Jeg tror det er meg. Ja, Ulland nok. Det er mange posisjoner. Det er mange posisjoner. Du har jo mange inne. Ulland eller Stengel. Ja, men Stengel har ikke fire forskjellige posisjoner. Ulland kan jo spille høyre, venstre, spiss. Ja, godt spiss. Ulland da. Og def 34 på Stengel. Ja, Ulanda. Ulanda? Ja. Yes. Handsome bastard. Faen, for en primær posisjon her. Tørt kort, altså. Det må være dårligste ratingen jeg har hatt. Hva hadde de andre på shooting? Hvis jeg har dårligere shooting enn... Grøger, liksom. Tror du hadde det samme som Gustav? Jeg kødde. Ja. Det er dobbelt så rass som Gustav, altså. Ja, det er Markus. Det er Markus. Men det er helt sykt at det er 77 base, det er... Ja, burde du være høyere, ja. Ja. Det er greit, det er greit. Ja, makka han. Åh, bilde! Mørkt hår! Det var mørkt, ass. Er det der din vanlige hårfarge? Nei. Ikke? Jo, det er det, men... Det der er lenge siden, ass. Hvor faen jeg fant det fra Holmen? Det er jo brann, det er jo brann. Det er jo brann. Ja, men... Det var skuffen, altså. Ikke... Skuffende bilde, eller skuffende rare? Nei, jeg var ikke rare engang. Nei, men jeg synes pacen der, og synes jeg var lav. Hva hadde Gregory pace? 73. Ja. Ja, men... Du bør snuse på 80, i hvert fall. Ja, det synes jeg. Minimum. Her må stenge. Ja. Ha. Ja. En 76 fysiko. Ja, ja, liten plugg, altså. Ja, her må stenge. Kristian griner. Stenger! Nei, fy faen. Det var ikke rare, da. Ja, du var dritfett, ja. Hvilken av skill moves der? Det var rare. Ja, da er det Ole, da. Ja, ja, det må det være, da. Det må det være, da. Ja, det er Ole. Ole is 47 shooting. Det var alle? Det var alle. Ja, får se på... Får se, gå tilbake og se. Jeg vil se shooting på de andre. Da blir det ikke jeg. Å, fy